57. 57. Hos legen. Hos legen. Jeg har time hos legen. Jeg har time hos legen. Jeg har time klokka ti. Jeg har time klokka ti. Hva er navnet ditt? Hva er navnet ditt? Vennligst sett deg på venteværelse. Vennligst sett deg på venteværelse. Legen kommer snart. Legen kommer snart. Hvor er du forsikret? Hvor er du forsikret? Hva kan jeg hjelpe deg med? Hva kan jeg hjelpe deg med? Har du smerter? Har du smerter? Hvor er det vondt? Hvor er det vondt? Jeg har alltid vondt i ryggen. Jeg har alltid vondt i ryggen. Jeg har ofte hodepine. Jeg har ofte hodepine. Jeg har av og til vondt i magen. Jeg har av og til vondt i magen. Kan du ta av deg toppen, skjorta, genseren? Kan du ta av deg toppen, skjorta, genseren? Kan du legge deg på benken? Kan du legge deg på benken? Blodtrykket er i orden. Blodtrykket er i orden. Jeg gir deg en sprøyte. Jeg gir deg en sprøyte. Jeg gir deg tabletter. Jeg gir deg tabletter. Jeg gir deg en resept til apoteket. Jeg gir deg en resept til apoteket.